eller liksom føle at jeg blir sett som et helt menneske da, og ikke bare sånn et organ på en måte. At de tar seg god tid, i hvert fall merker jeg at en som tar seg god tid og spør hvordan du har det, er det noe du trenger, alt sånne ting hjelper veldig mye i forhold til en som tar deg inn, og så er alt bra med sykdommen, ja, ha det bra. Helsepersonell glemmer at vi er et helt menneske og ikke bare en sykdom. Spør om personlige ting, hvordan jeg har det, for eksempel, eller om det har skjedd noe siden sist, hvis den vet hvem jeg er og sånn. Og ja, vær litt personlig da. Du skal på en måte få en tillit til helsepersonellet rundt deg, at du blir tatt på alvor. I møte med helsepersonell så er det ekstremt viktig. At man respekterer sin behandler, og at behandleren respekterer meg. Husk, vi er ikke barn, vi er ikke voksne, men vi er en gruppe på ungdommer, og vi tåler å høre sannheten.